Ja. Ja. Trøttur, orski til å gjøre et innslag, det er atla ikke heldur, men jeg fikk en spurning i morgen, eller i dag, av færtelefonene, og jeg gav så et svær, og en sms, og så har vi da arbeidet ui mer, jeg spurning rundt, og man hoksa om det, akkurat vi en tur vi hunden, og så hoksa om det mer, og så kommer det til meg, ja, hvor ikke bare gjøre et innslag om det som du ser, det som du ser, og det som du vorst, det at jeg har snakket vi ånder, eldre tryggvante, spurningar, det vi gjør siden vi var 15 år. Snakker jeg nekk vi, altså, jeg gikk slett ikke ut i tvattleie vi munn i javnaldren, da jeg var unglinje. Jeg satt inn i tegneie, og leser Bibelene, vi er gamle folk. For en større part. Nå, men det var ikke det jeg skulle snakke om. Spurninger var, hver synd til deia, som vi ikke skulle bia for? Ender det ikke, hver synd til deia, som vi ikke skulle bia for? Så stendte sånn til henvist, han skriver i Klombrun, 1. Johannes 5:16. Her som Guds ord sier, om nekkar med vår sudje brauersøyn, legg mest til brauersøyn. Det vil si en brauer i herran. Synda øyna synd som ikke til deia. Han syndar øyna synd, men hon ikke til deia. Han skal umbia, he shall ask, ikke pray, men ask, du sier umbia. Han skal umbia, og han skal djeva luiv, når han skal djeva honom luiv, fyrir tøyr som synda ikke til deia. Til synd til deia. Jeg sier ikke at han skal bia fyrir henne. Her stender du bia fyrir. I say not that he shall pray for it. Øtl øratvis synd, og til synd ikke til deia. Vers 8 òsne. Vi vet at hver som helst og fødder av gode, syndar ikke. Men han som giten av gode, værer seg sjølvan, passar på seg sjølvan, og hin vonde nemur han ikke. Og vi vet at vi av gode, og allir heimuren ligger i vonsku til ønskapur. Ok, 16, til tjattne verset, om nakra mevur sudje brauersøyn synd og eina synd som ikke til deia. Syndar han eina synd som ikke til deia. Han skal umbya, og han skal gjeva honom lov fyrir tår som synda ikke til deia. Men så sier han, til synd til deia. Jeg sier ikke at han skal bia fyrir henne. Hvert så hentan synden som til deia? Det nokkur avvis synd som du ikke kanst få fyrirgjeving fyrir? Hev god fyrirgjeving mordaron? Ja, Moses og David. Hev god fyrirgjeving mordaron og Nudja testamentet? Ja, Saul. Hva sier Jesus om han? Han valgt han ut for å vise sina nøye av honom. Så han skulle være et fyrdøme for alle ånder. Til god kunne nå han, til for å hjelpe okkene fæta til at han kan øsne nå okkene. Og en mordere. Det var Saul som stod for støyningen av Stefane. Hvordan vi hører? Fyrdgjøver god hår? Hvordan i Gamla testamentet? Ja, David, han måtte leva vitt, han måtte leva vid avløyngen av døy. Nathan kom og sier det, at hans soner skulle dodja og forskjellig. Og han levde vid avløyngen av døy, alt sitt liv, det som etter vi er. Men han fikk fyrirgjeving. Les Salma 43, han gjotta sånne synd, og to fyrirgavst syndasekt moina. Hvordan er det testamentet?
Jo, sjálvt du Korint, der som det levde i rævlen synden, her sier Paulus til Vittor at det var onkur som er gjørs rævlig synd her, han sier, han bedar fyrirtjøvnen, til at han biran som han langt hei båret var nok, du vet. Og om tar fyrirgav hon, så fyrirgav han øysene, du vet. Det stendur nekka så, 4 Korint 6 eller 6, det stendur at her. Så jo god fyrirgjevur, jeg trygg vi god fyrirgjevur alla synd. Alla synd. Men dette verset sier altså en brauer, og vi som vet at det er et frafadler til, vi tøyer skriftene rett, vi takker avværingene til ettertekter og Guds året, frafall og slik ting, og skilja hese tingene rett. Og du en baptistor, så skal du lusta vel, og du kunne gøysten lusta etter munnen 4 innsløven som øyda IFAF, han burde lusta etter. Men her, hvordan skal man skilja hette året rett? Men da man skal bruke året tøya, eller tolka, det er så skit i år i munnen hoa. Hvordan skulle vi rett skilja hette året? Jo, hetta verset her, 1. Johannes 5:16, stendur rattliga einsamalt og i skriftene vi hesi åringene, a synda eina synd til deia, ein braur, hvis han syndar eina synd til deia. Det stendur rattliga einsamalt. Og så at fokusere inn á eitt eller ein setning, synda eina synd til deia, og færa brodera når ikke rundt om det, det er farligt. Jeg ser og hørt folk gjøre det, og jeg halde til enda ut i falslære. Men da må jeg slett ikke ta en ny støv. Så vil jeg be det komme ved meg til 17. Korint 13:8, fyrsta av ødlun. 17. Korint 13:8. Hette er det tredje skiftet er kommet til tikkara. Vi munnen av 2 munn eller 3 munn vittnen skal hvert år være grunnfest. Hadde en gau meginregel at heva, omgandi at leta 8 vers eller en setning standa einsamalt. Alltid via da vi annor skriftstø og såleis leta skriftena tøya skriftena. Ta spyrst du god, Herre, hva møgnas detta vi? Og så spyrst du, og så leter du god sværa. Vi øron luknande bråton. Ja. Hygg. Hvis vi nu færa til Hebreerbrevet, Hebreerbrevet som sjálvandi er fullt til okkon høytninga kristne øysene. Det er ingen måneder og høytningen og jøtanen hvis det bare er i Kristi. Det er ikke skillnader av middelengær og middelnåkon. Det er skammest ikke vi gleder på skap Krists, til at han er kraft gods til frelse for kvant han som tror, for jøtan først, og æsne for grikkan. For jøtan først, for kvant han som tror. Jøtan må tryggva, vi må tryggva. Her er ikke måneder, så ikke tvattla det her. Jeg vil ikke høre det her. Ikke et kvekk om det her. Hebreerbrevet 20 fra 26 og til 29. Hetta er ratteliga, kasta ratteliga nek ljós og hatt som vi ljós her, 1. Johannes 5:16. Slå opp vi mer, Hebreerbrevet 20 fra 26. Tøy at vi synda viljulia, sagt du? Synda viljulia. Og det er ikke bare det at du snavar, men du vilt ikke. Det er ikke det at du bergist, men anker du snavar til at årsaka av til noe veika kjøttet, men du syndar ved vilja. Og til er noe som mindre passe, og du vil innsnevra over atter i nøyda, sånn at det er bare det som du gjør. Du vil det, og gjør det hen til det. Det er det som heter møgnast vi. Til at vi synda viljulia,
etter vi da finner kunnløygan til sannløygan. Stendur onki meira slatura, stendur etter onki meira slatura offer fyrir sindir, men ein avvís rævlig vantan etter døme og eldsligen vrøyisharme som skal opptæra motstandarinnar. Han som vannvirde Moselevna døye utan miskunn under 2 eller 3 vittnum. Til kvossu mykje svarare refsing halda tid, skal han være hilden verdur, som hever trakka under fæud sån gods, og hever rokna blau sottmalans, vi kvarjen han vær halgaver, heter ein som halgar, heter vi øren ein braur. Og han syndar viljulia, etter at han finner kunnløyga til sannløygan, heter ein som opplustur. Han har hørt, og han har finnet Guds ljus iver året. Han er kommet iver til han er halgar vi Jesu blaue, men han trakkar under fæud som Guds. Han heter en som frasier seg Jesus, at han har tæva tidsi vi hans frelse. Til kvossu mykje svarare refsing halda tid skal han være hilden verdur, som hever trakka under fæud sån Guds, og hever rokna blau sottmalans, vi kvarjen han var halgavur, og et vann høylagt ting, og hever gjørst håan et anda nøyinar. Han hever håa anda nøyinar, han hever trakka under fæud blau sånar Guds, vi kvarjen han var halgavur. Heter ein som hever finnst kunnløyga, heter ein som hever hørst, våren opplustur, så fer han og trakkar under fæud, sån Guds, og roknar blau sottmalans, som er det øyneste som kan frelsa han, og som hever frelst han. Han roknar det som et vannhøylagt ting, han fullkomlig, han avsier seg Jesus, han spottar Jesu blau, og han håar håll i andan. Sars du hatta? Men sars du, det byrjar vi at han syndar viljulega. Til byrjan fra vers 26. Til til at du som tryggvande du kan snava. Men var det at du snava og ikke vilde deg, så røyst du opp at du, og du ble bøyna og vaska over at du Jesu blau, og vidt at du gjottar for Jesus tunna synd, og byrja vaska deg at du, og så røyst du opp, og du setter kausen av, og du gong vidare. Så det som hendte her, det var at du snava i. Men hette er folk som altså vaska i, her finnes ikke kunnløyga, kommet inn av veien og så videre, men så frasier det seg Jesus. Ta ingen bjerging etter 4 deg. Til Jesus øyneste bjerging, og ettersom de frasier seg han, og frasier seg Jesu blau, og spotta holde andan, og så andan nøyner, til han dimensjonen av holde andan som kallar i deg. Men det spotta til å si at holde andan, ta i det høyde synda, han kom til deg og sier, kom, røyst i atter, Jesus fyrirgjever. Be Jesus fyrirgjever der og vaska der, så det vekk. Men det ville det ikke. De valgte syndene og fortsette å være ut i syndene. Sars du til henta, og først du snakka vi en slukan, Jesus, han la ikke kjøpett jo i frelstur, at det var omgant frelstur. Sars du hatta, at det er fullkomlig frasier seg Jesus. Hva skal du gjøre? Hva nyttar å be for en slukon? Han veit, men han ville satan. Han ble opplustur, og han smakka i det. Han ble halgar i Jesu blaue. Men nu håar han, og han trakkar under fæud i Jesu blau, og han spottar håll i andan. Han kan ikke frelsast. Det er ikke det god ikke vil, men det er at han herer sitt hjärsta, og så er det kanskje også til at mennesker kunne fære iver mot marsk, at ikke nytta nekka. Du sørste i Romerbrevnen 8, at God gav deg opp, trutja ferir, vers 26, 28,
Nå 24-6-80, Rom 8, 24-6-80, sen du god gav det opp, god gav det opp, god gav det opp. Og han gav det opp til Euronsko. Og at han til førde det bare en leng ramse av rævlige tingene. Og det er bare verre og verre. Og det enda vi at det er verre til deg. Det er langt andelig av deg. Men det er verre til jeg vil glede av nøsten til enda. Og det er det færre. Det er ikke synd til deg er ikke til at du kommer til å gjøre og en rævlig gjør. Lad ikke jo hvordan rævlig hun er. Du Satan kan og i prinsippen legge fot for det. Og kvart deiligt menneske og i en veikare stund kunne rævlig ting henta. Det kunne hvis du ikke passer på det. Så var det øyde å passe på det. Og så var det øyde å gjøre det. Men det sånn at du blir lokkaver og fengaver og et eller annet, og du engrer deg rævlig og byr fyrirgjøring. God fyrirgjøv der. Men synden, den fyrirgjøvelige synden, er til at du ikke skøyder Jesus. Du frasider han. Det er den øyneste synden som ikke kan fyrirgjøvast. Hvor kan den ikke det? Det er du som er han som skal takke med til fyrirgjøvingene, skøyder ikke henne. Det er øyneste grunden. God innskjer ångan syndarens deg, men at han vender for at han må liva. Hatta kjenner du. Ja. Ikke Lad oss så fære til Hebreabrevet 4 øysene. Hatta var det første stikket som jeg ville bruke til at kasta ljus inn i 1. Johannes 5:16. Det var Hebreabrevet 6:4-5. Nei, 20 omskylda, 20, 26 til 29. Nu skal vi fære til Hebreabrevet 6. 4-5. Og til et luknande stikket. Hebreabrevet 6, 4-5. Tøy at det er møveligt tja tøymon, som var øyna for oppluster. Jeg sier det, Johanne, oppluster. Oppluster, det er å få kunnløyga. Det er ikke mystisk ljøsnækka, det er å få kunnløyga fra hele andan, som var øyna for oppluster, og heva smakka av en himmelske gavo. Hva er det? Hva er det? Til frelsan. Og var gjør det lovtekare i halka andan, og heva smakka hitt gaua årgods, til å komme djupt inn i Guds år, heva smakka da, ete da, finnst ikke kunnløyga, og heva ete Guds år, og krefterna av en kommande verøld, se under kan skal henta, om tøyr skulle falla fra, at endur nudja tøyr attur til omvendingar, vi til at har krossfesta fyrir seg sjálfun sånn Guds av nudjun, og sette han til åpna skam. Men hatt han måste skilja, falla fra, ikke at snava. Men det honker saman, du skal skilja, til synda vi vilja. Til vilja synda. Og sjalt om en braur kommer til den og avværar, eller hele anden, avværar det og røyna dreia det bort fra syndene som du veler. Men til at du, det er hjersta gjerra. Ta tog som her i sitt hjersta, og veler syndene, og truste Guds anda fra seg, og for jeg velger det her, og du først langer. Ja, men det byrjanen til ditt frafall. Du kanst ikke, vi løser det her, Johanne, og i 1. Johannes, at han som gitt av gode syndar ikke. Det er ikke til at han ångande syndar, men det er til at han vil ikke. Jeg er gitt av gode, og jeg vil ikke synda. Jeg vil ikke. Det er ikke her vi sagt at jeg ångande syndar. Det gjør jeg. Det gjør alle Guds barn. Men at satt Guds barn vil ikke, det ønsker ikke. John sånn og Guds barn, hvis det levde som det gjerne vilde, så synder jeg det ångande. Men vi kommer til å gjøre synd, tog jeg vil leve og gjøre her
halden, kjøten enn. Jeg sier bare til 1. Johannes 5 og 18, vi vet at hver som helst og fødder av gode, syndar ikke. Syndar ikke. Altså, det er det normala, det er det som er det normala, det er det som er meginreglan. Men det er altså som det ber altså til at synda vi vilja. Og det er også vi til å gjøre at du veler det og fortsetter ut det. Ja. Og at du først langer, og at du først ur ljøsen og i myskre, så lengt at du dorst. Og selv her du, og så blir du hjerte herta. Og du egentlig vil ikke komme atter, og du er ferdig djupt inn i myskre, og du varst alt. Hva skal Guds ande ta gjøre vi en slikan? Skal han komme og opplyse han av nødjon, fortelle han alt av nødjon? Han vet alt. Men han veler Satan. Så er du her gjerståndsje. Ta gjerståndsje. Ta nyttaråndsje av bia. Men om nekkar med oss ikke brøver sin synd og en synd som er ikke til deg, hans navar, han snarere vøyke for hæsson, men jeg snakka vi han, og jeg sa til hans egen, han vil ha det ikke, han elskar Jesus, men han strøys vi så kjøtt, jeg be for noen, skulle fære sammen og be for noen, vi kunne ikke hente han. Ta nyttar vårt du. Og øysten til at øyn som kanskje er snavaver og krasjaver, la sånn her, det var ytla fire, fattelen. Galaterbrevet tåser om at her. Kom du til Galaterbrevet? Galaterbrevet 6. Galaterbrevet 6, 8. Brøvor, om en mævor være ivertidgen og gjennom feile. Ivertidgen. Tidgen av baulig, la sånn her. Ivertidgen og gjennom feile. Tid som er andlir. Oppratt i øns løykan og i anda eimuglaugans. Hevande til sjálvan i hoa. At ikke to øysene være frøst av. Det vil si at en brauer snava, og vi vil ikke se han lunge, han kom til, han fotler løt landa. Men han vøyker, han korser han frelstor, og at det er omgang til hent før, men det hent jo et leierkvalt. Jeg fer tid så øyne til at vøyr, og tåser vi han, og oppmuntrer han, og lytter han oppater, og så vi er bie for og sånne. Men så skal det hava til sjåvan i hoa, at du ikke øyne er frøst av. Hvis du er vøyker, så tog at du har nek samfunnet vi øyne som er snav av. Det kan være at hans fallna støva vil røyne at avvirka til, eller at du i samtalene ikke vinner lykka som. At hans skittne argumenter kan skal virka sterskare. Du skal du passe på at du måste være sterskere. Men det er tid som er andlir, oppratt i øns lykan og i andre eimiglugans. Det er det som skulle gjøre. Kom nå atter til Hebreerbrevet 6. Altså, det er altså fra 4 til 5. Det er altså omøvelig at kjøttøymen som får øyne for opplyster, og har smakket inn i himmelske gav til frelsene. Opplyster, det er at du vil sette på valg, du er ferdig til evangelisk møte, og du er hørt evangeliet, du finner ikke alt, Golgata-verset, frelseverset, du er kunnløyga, hvis han spyr deg, ja, du varst alt. Du varst av misjonsbygget ta, og atter ta, og til å møte, og til å lese i Bibelen, du varst alt. Og du smakka frelsene, og du gjør det lovtakere i halvgandan, til å si ordentlig frelstur, og smakka Guds gav år, og kreftene er den kommande verald. Om du så fettler fra, det er ikke at du snavar,
Men det er det samme som hitt. At du syndar ved vilja, og syndar ved vilja herer. Så skal man være sitt hjärsta. Halda hjärsta blett for gode. Ja. Og så det sørste, det tredje året som jeg vil bruke til å kaste ljus av 1. Johannes 5:16, det er Matteus 12. Matteus 12, 31-32. Hvers vegna jeg sier til ikon, alt slæ av synd og godsbåtan skal være fyrirgiven mannen, men godsbåtanen mot i halkandanen skal ikke være fyrirgiven mannen. Og hver som helst uttaler et åre mot menneskesinnen, det skal være fyrirgivet honom, men hver som helst uttaler mot i halkandanen, det skal ikke være fyrirgivet honom, hverst og i hese verøld, og heldur og i henne kommande verøld. Hatt er til alvorlige vi halde andan. Men her må man øysne trygg vi er gjøre mon og avvitenhøyt og kunnløyga. Sart vi løser her i Hebreabrevnen at han finner kunnløyga, hvor en opplyster. Det er det viktig ting. Men hvis du så vil vilja at du finner kunnløyga, men du veler hit, så veler du faktisk god fra, og du veler Satan inn. Ta kan du ikke være livande. Ta er, hvis du hentan det her, at synda til deg, at det er ikke å komme til å gjøre øyna synd. Men det er at synda som livsstol. Det er at du veler syndaren er ved, og gonger han medvita, ikke bare øyna fyr, ikke bare øyna er synd, men du veler til fortsettande. Ta er du egentlig deier. Ta er du egentlig frafallen. Det er det som er. Og det her, som Jesus sier her, at spotta mot hele andan, det er det samme som vi løser her i Hebreabrevnen, Tudjo, at hoa andan øyner. Du måst sette teipa i tingene sammen. Ja. Jeg tror ikke at det er en synd til deg at et menneske kanskje og en veikere stund er øyla frustrera og det er kanskje aufrelst, eller frelst og rævlig ting hender i tess løyve og det er kanskje gonger seg lett seg i oljekleine og fer gonger en 20 kilometer lengan tur og skjelderen er god og kommer å si akkurat rævligt og kanskje si akkurat onkur rævlig år ut av sine munne og tog frustrera av støven i her og at God skal tekka det sånne tilsyn eller hele andre skal tekka det sånne tilsyn fyrirgivet av aldren. Nei, det er ikke såløs nær. Det er hver du stendur og velur er standa. Så vi må alltid heva det som grunn, skjønner mi, og skilja til at God vil ångan syndarans deg, men at han vender om. Vi er jo ødel. Vi syndar öll. Som Guds ord kallar som fyrir syndarar, men Guds ord kallar ikke tei frelst og høyla fyrir syndarar. Men vi sykja tei Guds ord at om vi sier at vi ikke har synda, så svitja vi okkur sjálf. Og sannløsning er ikke ui okkur. Det vil si at öll synda, tei høyla og tei synda, men tei er ikke syndar, tei er høyla. Tui at tei er hver vi er sett. Vi er sett ur synden, ur myskren, ur satans valde, innu rujtje elskar jeg sonar Guds, innu ljøse. Tu erst annakvart ui ljøsen etla myskren. Annakvart erst ui myskresens bad, etla ljøsens bad. Men her er altså et marsk. Vele du affær utatur,
og velur det, så kan Gud ikke gjøre, selv om han vil. Og han vil. Han vil. Men jeg har langt nevnt at dette dreier seg om hjertet. Sars du, jeg trykker vi tog at Gud strengere vi somme enn andre. Tog at det stender ikke Amos at Gud for å døme deg, tog at at han for jeg minns ikke akkurat nå hvordan det verset lever, men at han for å døme deg, tog at de hadde kunnløyga, de hadde vita. Og at ja, la meg finne det. Ja, det var ikke Amos 3:2. Ikke? Amos 3:2. Tikkun øynans har jeg kjent av öllum familjon gjerrarinnar. Tui ville refsa tikkun for allar tikkara misgjerir. Gud sier at det altså Israel, tikkun har vi kjent familjon gjerrarinnar til å si attargrøynun. Gud valde Abraham, Isak, Jakob, der 12 attarfettarnar, og ut ur 12 attarfettarnar kom der 12 attarnar, og Israels land, Israels folk. Tikkun øynans har vi kjent. Han har kjent deg på en særlig hatt til å være hans folk i 1600 år, og til valgte Gud fra, og valgte for å tilbe Baal, og offre til Baal, og offre sånne bøten til Baal, og alt det forskjellige. Tui ville refsa tikkun. Så du til altså, høytningene som gjør det samme, God hukte ikke til dere. Eller at det var ta gjør det hånden ikke, eller ikke på samme måte. Så tog det så alvorlig, altså, hev du livet gode nær, og du hever kunnløyga, hvor en opplyster, men velur myskre, du fettler og begynner at elska myskre attur. Ja, så du frafattelen og nær, til spørsmålet om du ikke langt vært frafattelen. Så du til hjersta. Og du til hjersta brek, det ferdig leie, ja, men så fyllt jeg allar avgjernar vi. Men du til hjersta rett vent, og du vilt ikke det, ja, så gjør du ikke det. Så du. Og sjåvan skal ikke vilja det. Men det som lukka som viktig at minnast til og skilja og gjøtlens ned, ja, det er hjärsta. Det er hjärsta. Og flerfna kom det tankar om at år nu, og min jeg tåsa, til Tja Timotheus her som det stender at om vid evnokta han, så evnokta han også njokkund til årsta. Om vi er avtryggver, så vil han tøverande tryggver. Til 17. Timotheus 2, fra 11. Til en trofast framsøkning, til om vi være deier vi honom, skulle vi døsten liva vi honom. Om vi loja, skulle vi døsten råa vi honom. Om vi evnokta han, vil han øysene evnokta okkun. Om vi loja skulle vi råa vi honom. Han tåser om det tryggvand her. Til babsar. Om vi loja skulle vi råa vi honom. Om vi evnokta. Det ikke til at du øyna for ikke kjendest vi Jesus, men du engreida. Nei, det til at du først fra noen. Det egentlig til at du frasider Jesus. Og frasider Jesu blod. Frasider hans fullgjørda versk. Og frasider heilig andan. Eller stender heilig andan og møte til han kattla det. Ja, men gjerst du til, så ikke a gjerra. Så kunne du alle kristne og i verene lia og knæ og fasta og bygge for der. Men tog herde av hjärsta, det er som faros herde av hjärsta.
Ingen kan nøye en annan til nekka som helst. Helt ikke god. Det er det. Så han den synden til deg her, til for det takker sammen om, takker Hebreerbrev 6, 4-5, Hebreerbrev 20, 60-29, og Matteus 12, 1-32. Hvis man teker teg årene og ser 1. Johannes 5, 16, og ljøsene av tøymon trimon årene at rett. Så det til at det en som frasier seg Jesus, stender holde andan med det og spottar han, til seg hvor holde andan fra seg, ta han ikke gjerra. Ta han ikke gjerra, sier du. Til det, at det måtte være der. Sødna Petersbrev, 3:9. Herren ikke søgnfører ved vidjande søgne 4:8, som sommer menn telja søgnfører, men lenk maugur møtvis okkon. Ikke villigur at nekar skulde glætast, men at ødl skulde komme til omvendingar. Hatt nystøvan, god ikke villigur at nekar skal glætast. Og røynet ha vitte, røynet han øtten vitte og du bensin tunna støv så vil jeg si at så vevn for det her. Men fær til Jesus og avkadla han og heldig du det hava fornærma god eller sinta sånn at han ikke vil fyrirgjeva der, så passar det ikke. God fyrirgjever vurst ta vi gjort okkar sinter. Han fyrirgjever vurst og til at du måst tryggva tog. Du måst tryggva Guds året ta det sier hetta i 1. Johannes 8:9. Om vi gjotta okkara sinter, han trofastur og rattvisur at fyrirgeva okkara sinter og rønns okkom for allar i åratvisur. Men det ikke bare til at du gjotta der. Det ikke til at du skriftar for en preste. Nei, det til at du, ja, som vi løser her, Johanne, men at han venter om. Men at han skulle vente om. Til det som Ikke vilje at nekar skulle glætast, men at alt skulle komme til omvendingar. Til hjärsta. Til at du uten hjärsta vente derfra myskrenon. Til jause. Vende derfra Satan til Guds. Til det. Gjerningar apostlana 26, 16-18. Utfrujande til fra falskjennom og fra høytningennom, til hverja nu sende til, at oppleta eiutorra, og venda tøymon fra myskre til ljus, og fra valde Satans, at gode. At tørmia møtteka fyrirgjeving av syndun, og arve middelen torra som halgeier vi trygg som av med. Jesus sier dette vi Paulus. At opplete eiutorra til å få kunnløyga. Kunnløyga om sannløyga Guds ord. At høyre evangeliet. Høyre alt Guds råd. Og av venda tøymon til omvending. Venda tøymon fra myskre til ljus. At det ikke hvordan du likan venter, men til hvordan du hjärsta vent. At du søker ikke myskre, men du venter der til Guds. Et tar mye møtteka, det vil si fyrir at så måst du vente der. Hvis du hjärsta vent i møte gode, så kan du ikke få fyrirgjeving. Til du venter under rygg, det vil si at du skal ikke man. Men vil du ha vi han gjera, så venter du honom til et ansikt, og du akkallar han. Hvert han som kallar navn Herren skal være frelstur. Til her det Men så måste du vente der til hans herre. Fra myskre til ljus, fra valde Satans, det vil si fra å være undervalde Satans. Du renner undan honom, du fer til Guds, Jøkken Krist, og du vil frujavur.
Ja, og så først du, så kan du mottaka fyrirgeving. Til ta kjem du til Guds. Annars er det från nu, vet du. Du måste sjå om det kommer til hans herre. Og arv mittlen torra som og halka i vi trygg. Her er det. Frelsan er vi trygg. Vi vil være halka i vi trygg. Vi kunne ikke halka okkur sjálv. Vi vil halka i vi trygg som av Jesus. Halleluja. Takk og lov. Faktisk må jeg lukka tro i at her. Det er faktisk nekka som Jack oppfyrir meg med enn tå seg. Altså, det er i Hebreabrevet 26. Tøy at vi synda vil jo lia, etter at vi da finner kunnløygan til sannløygan. Etter at, tøy er det farligt å vita. Så er det det som ikke er av trygg ved synd, og han som void at gjøre godt, men gjør det ikke, honom er det synd. Tøy er det her, at vi har fått kunnløygan, at vera våren opplustur. Til at vi finnes å vita, Heilig anden har givet deg ljøs ur Guds åre, du vorst hatta. Og hvis du ikke gjerst det, og du lever fullkomlig lukka giltjur munn til det, så vil du dømt, eller at du vorst, ja. Så stendet du sikker til det som du ikke gjerst. Sjående, vi vet at vi frelst, og vi er jo fyrirgiven og vaskaie, og akkurat synd til sauna, men til okkun er det alltid imot til løn. Men honom er det synd, til honom som vet at gjøre godt og ikke gjøre det, honom er det synd. Ting kunne være synd for en tryggvande av lukka, og sjålt man vaskar Jesu blaue. Sjåvand er det til. Annars var synd slett ikke til, og sjåvand er det til, òsmen sjå en tryggvande. Løyer en tryggvande, og en frelst og tryggvande, så syndar han. Stjeler han, så syndar han. Det eneste måneden er til at han fyrir til Jesus viser med synd, og så vil han vaskaver. Og til at vi at genga vi god og liva god nær, så og a liva og i andan, så vil ta rønns hans liv sånn at han lever, han skuld i ødelen for den, hvis alt er rett, liva minni og synd, og blir mer halkaver, og mer lykur god til og lykur kristi, sjálvande. Men hette rettliga talande at her, vi synda vil jo lia, etter at vi har finnet kunnlaga til sannlaga, og det er ikke til at du kommer å gjøre øyna synd. Og heller ikke til at du kan skal synda øyna synd vi vilja. Men så eller til at det er en bardeg ut der, og til holde vann, og du gjør det til du synda vi vilja, eller til at du snavei og ganske levde i synd i en tog, men så komst du atter til hendet ikke sommon. Men det er til at du veler til. Og fra sida Jesus, og evnokter han, som vi løser her tja Sønne Timotheus, så vil han også evnokter til. Og det er sjálvandi ikke til at du kommer å gjøre det øyna fyrir eller tverrfyrir, men det er til at du gjørst det, og så fortsetter du tann veien, og kommer omkant i atter. Og kommer omkant i atter. Ja. Nå, det er alvorlig her da. Og som vi løser her til Amos, at av tog at Gud er kjent deg, og til at Gud er haft deg nær, av alle familien og gjøren her er Gud kjent deg, tog for han å døme deg. Og han dømte deg. Gud er vært avfettelige herrer og strenger ved Israel. Alt landet og i utleggt, og alt landet til missa Israel i 2000 år. Det varst
Strengur som jeg vet ikke vet. Og sjálvandi må man løsne nevna Ananias og Safir i ætlens nær samanhengen her. At oi eine høylegare nærvero og kraftigare nærvero av høyleg andan som var her i frumkirkene. Særst du Ananias og Safira, de visste og de hadde en løgnelig atlan og de hadde samst om a frøsta anda herrans og lov fyrir tommen høylav og mitt og i en større vekking og uthelling av Guds høylige anda. Forstå, det det som jeg mener vi, tog sier at det moner av. Det moner av hvor du erst. Det moner av hva du har oppleva. Det moner av hva du har sett. Det moner av hvordan lengt du er kommet og gode. Det det som Hebreerbrev 6, 4 og 5 sier dere. Det omøvelig at enderne ikke øyn som har smakket hatt og hatt. Det omøvelig at enderne ikke øyn som har smakket alt. Men så frasier seg. Og det hvordan frasier han seg? Ja, men det var et medvida vel, viljulige, som det har lyst her. Han valgte et synda liv, og han visste hva han gjør det. Viljulige. Og at han går sjående sammen og østnevisen her at spotta, lett dere lese det etter, til hvordan, ja, til Hebreerbrev 12:29, til hvordan mykje svarare refsing halda tid, skal han være hilden verdur, som hever trakka under fæut sån Guds. Trakka under fæut sån Guds. Han øynaste frelsare. Så han ikke annet i verden som kan frelsa det. Og hever rokna blå sottmalans vid kvarjen han var halgaver. Og et vannhøylagt ting, og hever gjørst håan at anda nøynar. Ta man ferdig i strykene. Ja, men han slukker vil ikke. Men så spør jeg vidt, ikke god eller ikke god nekka menneska gleta. God er omgang det yngst nekka menneska gleta. Aldren. Men han en høyla av god, og han let seg ikke spotta, og hev du finnes kunnløyga, og hev du smakka alt, og vrekar, og frasidar Jesus, og spottar høyla andan. Jeg så bare helvete etter til du. Vel gagnest her. Og det var ikke god som valgte det, det var to. Og det var ikke til god ville det. God ville det omkant høy. Ja. Hatte det. Her er be om at tot år må hava tala til han som er lusta, etter det sånn, og be om at vi kommer til å få at det her øynafyrna fyrir allar oppa plås, at du innskjer ongan syndarens deg, men at han må venda og liva. Og omvending at man vender seg fra myrskrunnen til ljus, fra Satan til god, fyrir at man kan kunna få fyrirgjeving. Halleluja. Og takk fyrir det som stendur Salma 34, at ta David bøgte sin knø og jotta sinna synd her, ta fyrirgavst du honom synda sekt hansara. Og rønt seg, men han takte så tardest hansara bøyn, han løy lenga det. Men så sier der munna synd, og doldi øymunne misbrot og så gjerne. Og du fyrirgavst mer, takk og lov, at du erst en nøyer god. Takk Jesus at du blau, ranna Golgata krosset fyrir alle heimsins synd. Og øyne hver som ui sannløyga bøyger seg og byr til fyrirgjeva seg og jotta sinna synd, han veru fyrirgjeven. Han veru fyrirgjeven. Halleluja.
Men Herre Jesus, at be om at hetta måste man komma på plats til øynene kvarjon, at synda til deg, at det er simpelt at jeg frasier seg til, at trakk under fot tutt blev, og at spott og holde andan, ta han ikke etter. Men at mennesker velger det sjølve, ja, vi da finner en fruan vilja, og vi velger om vi tar imot det her eller ikke. Men i Guds allvisa rai og Guds allmakt, så kjenner han endan fra byrjanne. Du kjenner endan herre fra byrjanne. Og du vorst hver ui tekur imot det her og hver ikke. Og hver i nøgnstanda skriver Lusens bøk og hver ikke. Men til okkara valg. Jeg ber jo om, Herre, at mennesker må velja Lusens vei, velja ljøsi og ikke myrkre, velja te, Herre God, og ikke Satan, og Jesu navn. Amen. Kom jeg også ned om øyt, at Jesus sier vittar, ta det før og prætika og i øyne steg, og det ikke tøk mot seg, ikke tøk mot dømen, vi ikke vil høre deg, ristet av dosti under fjotentykkere og færre i en annan sted. Ikke spilla denne tøy, og på folk som slett ikke vil høre. Hvor skal du be for folk som vet alt, men over hers og hjärsta og ikke vil? Tøy sier han, jeg sier ikke at du skal ikke, altså, at han sier ikke be for hennes lykon. Tøy han synder til deg, ja. Og hva kan det være annet enn til at medvita velja syndaløyve? Ja, men velger du medvita syndaløyve at når du finner kunnløyk og alt det der? Og du vreka Jesus. Hva nytter det be for hennes lykon? Tøy kan man, tøy er det nek friere at man bare leter slik færre, og fer og vittna for folk som omgang til hørst. Eller folk som ikke er blevet kattlet enn, eller at det varst, og beie for folk som er og bleit. Beie god frelsa folk som stand av gottene og ikke vita eller at det var strujast. Og som vi da også citera her fra Galaterbrevn 6, 8-2, at det er en bror som kommer at fattla og misgjør, du vet. Han kom til det. Færre så tid som er andlige og opprattighetslykken. Det er noe helt annet. Og ta ut fra 1. Johannes 5:16, at ta kanst du bia og djev honom liv. Hva er så til å djeva liv? Til å djeva andlet liv, djeva honom liv fra god av nudjon. Det vil si at han lunnar vi, at han vil livande etter. Tog at ein som snavar og fettler ui synd og liver til dagligt ui synd, han er ikke livande. Han er ikke livande. Tog stendig da òsni her at Guds bøten, det synder ikke. Guds bøten synder ikke. Det vil si at som innreglo synder det ikke. Det synder ikke dagsdagligt. Det kommer til å gjøre synd. Men det er ikke det som det er. Det er ikke det som det vilja. Det er ikke det som bor ut av dem. Ikke tørre andre gosser. Ikke tørre hjärsta. Men tja en satansbatten eller tja en frafallende menneske, her er hjärsta leie og et annet. Her er hjärsta myst. Her er anden deier. Og til menneska vil til. Det er det som er. Når jeg kom knappt til å hukse om at det er at det kom inn i en sted og til jeg ikke ville høre det kom. Ristet dost jeg av, under bøynen og færre sted. Ja.
det skal gengast flere av døma deg, tja Sodom og Gomorra enn tøysteinen. Det var akkurat det som vi løser her i Hebreerbrevnen. At han som synda under Moselev, han fikk til refsingsene. Hvordan mye svarere refsing skal han få nå ta i Guds soner er kommet, ta i frelsene kommet, men en som ikke skøyder om det, han får verre refsing enn det finner i Gamla Testament. Ja. Jeg hadde forklaret det nok nå, men jeg kom bare og tanker om at det om det at ta det ikke til høyre, så det bare rista støv undan og færa videre til andre som vil til høyre. Og det vil jeg forbinde vi er beia for øynene som herda og som sint og kjent Jesus, men nå vrekar han og som spotter holdt i andan. Hvor skal du beia for hennes lykon? Jeg sier ikke at Johannes sier, jeg sier ikke at han skal beia for hånden. Og ikke det vil løse. Lät oss läsa en för trätt. Blev bara inte liv vid till kvällt. Typiskt, ja. Jag flöj för sagt hade det och Jesu väl och amen och ditt och datten. Nu först det stadväck. Hopplöser. Om näkar med vår suttje bror så synd och en synd som inte till dig. Han skal ombya och han skal ge honom liv. Ge honom liv. Om du sagt til bror synd og synd, men nei, du må døme om hjärsta. Han fall, men han vøyker. Og det skal du forbinde til Galaterbrev 6, 8-2, som vi løser i Janne. Tid som andlige ferie og oppratt i ånds løykan, og i anda eimuglaugans. Ja? Men her til selv, men ans etter der, jeg tror ikke også når vi første år, og så videre. Og han skal gjøre honom lov for tar som synd ikke til deg. Det vil si at du kan bare gjøre lov for tar som synd ikke til deg. Og det er vi hjertet å gjøre. Det er at en snavvei, han gjør akkurat, men kanskje er det vantande kunnløyde. Kanskje er det vantande... Det kan være så nek som mangler. Men så sier han, til synd til deg. Jeg sier ikke at han skal be for henne. Og som sagt, ta vi nå hava tøyta og hilde det opp, og lete Guds år opp, og hilde det opp i måte, eller spegle hesson og i øren avsnitton, som omtaler òsne synd og frafall, og synda vi vilja, og alt det her, og at ikke få fyrirgeving. Så du, jeg har valgt hese stikkene i Hebreerbrev 6-4-5, Hebreerbrev 20-6-20, og Matteus 12-1-2-3. Tog at de lykkast, de ikke årer at lykka, men temaet og støvan lyknande. Tog kanst du oppleta, 1. Johannes 5-16, vi hesten årene her. Og det trygt. Du får ikke av kaos. Ta i du leter ein lærespurning være avgjørdan vid 3 eller 4 vittnen. Så nå ta i avgjørst det her. Nå føler jeg at jeg har fast under foten. Jeg ikke ferdig av kaos. Jeg ikke rigen av en lærdomsvinte. Jeg har ikke lært det. Jeg har ikke sitt lært det falsk til kvalt. Det var ikke sjølver. Plus til at jeg snakket med 2 eldre menn om at her, og etter akkurat det Sverige jeg fikk fra dem. Og for midt i 15, eller 12-15. Ta jeg Jack fra Per til Per, nei, Jack og snakket vi tar gau gamle lærerne til å få alle disse lærespurningene opp på plass. Og det fikk jeg. Og det har vi gømt, og ikke slept, og det har vi så givet der nå, ikke så vel. Amen. Bare for rundt og ordentlig av. Nå har vi så siteret det, nå kan jeg ikke sammen lese det. Det er Matteus 20, det er som snakker med han. Det støv jeg av under foten og alt det. Minst til Matteus 20. Her sendte Jesus tar 12 ut av prætika og grøte kyrko. Matteus 20, minst til det.
Matteus 2, vers 14. Og hver som helst du skal ikke takke imot tekkun, eller høyre årene til tekkun. Ta i det færre av sted ut til huset, eller stegi, risti av støv fauta tikkara. Risti av støv fauta tikkara. Sannlega sier tekkun, det skal være mer uthaltelig til landet Sodom og Gomorra av domstegnen, enn tja til stegnen, hvor du tar vreka av sånn gods. Finner du en annan chans? Hvor skulle det til? Hvor skulle du god gjøre dem en annan chans? De hørte evangeliet til spotta og ville ikke takke mot deg. Riste støv er under føden tikkere og ferie en annan sted. Sier Jesus. Hvor skulle du så lia knæ og tryggla god om å frelse og en som ikke vil frelsast? En som vet alt og hever vært frelst og spottar Jesus og trakkar trakkar Jesus, trakkar Guds son under føtter og spottar Jesus blod og spottar hele andan. Hvor skulle du bygge for en slukon? Forstendig nyttelest. God kan ikke frelse han. God kan ikke frelse et menneske som ikke vil frelsast. Det er det. Det er så vel.